For først så vil jeg ønske dere velkommen til det Teams-møtet egentlig, for vi tok noe initiativ til det sånn at vi kunne få ro oss godt ned før vi går løs med fresk mot rett over nyåret i forhold til den jobben som vi blir satt til og skal gjøre i forhold til helheten med den her omstruktureringen. Og så har vi jo, som jeg telt opp, så har vi 7 timer til vi kaller for at sola snur, så det, da går det mot lysere tider. Så vi får håpe at det hjelper på mange, mange måter, egentlig. Men velkommen skal dere være, både dem som er medlemmer, og jeg ser vi har med en del av dem som er virksomhetsledere og ifra administrasjon. Så skal jeg prøve meg på et opprop her. Vivi Jakobsen, er hun her? Jeg er her. Der var det, ja. Knut Ole Rabmo. God morgen, jeg er til stede. Ja, han var der, ja. Ja. Alf Nylund. Han Alf, han mangler, ser ut som. Og så er det noen, det er ikke noen varer ifra Senterpartiet. Nei. Så har vi Høyre. Høyre, der er han Jan Fredrik Jensen. Han så det, hva? Han er til stede. Og Jorunn Andreassen. Ja da. Så har vi KrF og han Per Inge. Han så jeg også her. Ja da. Så har vi Arbeiderpartiet. Martin, han sitter nå her. Og Anne-Kaja Knudsen så jeg her. Og han Sverre Pedersen. Ja. Han er her. Og Astrid Kolbeinsen. Astrid her også. Ja, og så har vi han Jostein Hansen fra Senja Lestad. Da er vi 10 av 11. Det mangler en fra Senterpartiet. Ja. God morgen, alle sammen. Men vi begynner bare møte egentlig. Vi protokollfører da at vi ja, 10 stykker til stede. Senterpartiet mangler en representant. Så vet dere innkallingen, hun kom jo på mail i full fart når vi først skal bestemme oss for en dato, og vi diskuterte litt med kommunalsjefen hvor langt lenge vi skulle holde på, men vi ble enige om at vi tar et par timer, og så får vi en gjennomgang egentlig av denne saken som vi skal ha. Og vi har for så vidt bare en sak egentlig på sakslista i forhold til. Og det er denne struktur i heldøgns omsorg, altså avklare den videre behandling av denne saken, hvordan vi skal gjøre det i forhold til det oppdraget som vi fikk av kommunestyret aller sist nå. Og det er klart at vi har fått, denne gangen så har vi fått hovedansvaret for hele prosessen egentlig. Så skal vi se, vi har Jørgen Andreassen har rekt opp handa, ser jeg. Ja, jeg har det. Det er bare til innkallinga. Ikke fordi at den er når den er, men jeg er altså bare i det her utvalget, og det glipper for meg med hvert hvis det ikke sendes ut innkalling til en av de andre mailadressene mine. Det var mer eller mindre, jeg har ikke vært for at jeg møtte og gjorde det i forrige vekka, var klar over at det skulle være et møte i dag, eller i denne uka, slik at jeg etterspurte det, så hadde jeg altså gått meg hus forbi. Så jeg må be om at de noterer seg at det må sendes på privatadressen min også, slik at jeg vet når det kommer innkalling, og det er jo kjempeviktig når det møtes ikke står i møtekalenderen. Det var bare det jeg skulle si. Ja, takk. Ja, vær så god. Ja, nei, men Per Inge Søreng, vær så god. Ja, Leiar, det var for så vidt litt av det samme. Jeg tenker bare på at kommunestyrets enstemmige vedtak, det er jo det vi skal forholde oss til. Og jeg går ut ifra at alle har det framfor seg nå, hva det slags oppdrag vi har fått. Det er et meget omfattende oppdrag som vi har dårlig tid på. Så jeg vil bare nevne det at det er jo det som er våres oppdrag, det vedtaket som ble gjort i 6 punkter på torsdag. Så jeg bare er nødt til å minne om det.
Ja, nei, men det har kommet på mail til alle sammen, og med både den saksbehandlingen som var i både utvalget og i eldrerådet, og hele den pakken og den innstillingen som lå fra rådmannen. Så det er jo et dokument som var sendt ut på mail, som er på ganske mange sider, 17-18 sider faktisk. Så alle de her opplysningene rundt denne saken skal være sendt ut til alle sammen. Så er ikke det noe tvil om det da. Var det da flere i forhold til innkallingen? Vi har fått det med seg også det her med jordelseier, og det der det er jo et sånn gjennomgående problem at vi som driver og opererer med flere mailadresser. Vi hadde en mailadresse som vi har brukt i årtiet før at vi ble kommunestyrerepresentant og fikk en mailadresse fra Senja. Så det er ikke bare, og vi kan ikke slette den ene i forhold til den andre. Så det er en utfordring egentlig, men man må vende seg til nesten og kikke på begge mailene når man er inne på det her for å henge med i svingene i forhold til hva som av informasjon og i forhold til innkalling og alt. Skal vi se, det var Jan Fredrik Jensen opp med han, ja. Vær så god. Ja, jeg har egentlig bare et forslag på løsning på akkurat det problemet der, for jeg har i utgangspunktet har jeg akkurat samme problem, og så snakket jeg med han Asbjørn, og så hjelpte han meg, og så gjorde vi det slik at på den Senja-mail som vi har, så når det kommer post på Senja-mail, så blir den automatisk overført til den private mailen som man ønsker. Så det er egentlig veldig enkelt å sette opp en automatisk overføring til den mailen som man ønsker til enhver tid. Men snakk med Asbjørn eller noen på kommunen, så ordner den det. Ja, nei, det dataen er veldig enkel for den som kan det så, i alle sammenhenger. Så det er sikkert en mulighet der også. Men du hører hva han Jan Fredrik sier i forhold til det, så kan man sikkert løse det på en måte at du alle blir orientert om det på begge de mailene man, eller de mailene man måtte operere med da, i forhold til det vanlige daglige gjøremålet og i forhold til det politiske. Skal vi se, men da tror jeg vi skal, som jeg sagt, som saksleste, så har vi da en avklaring i videre prosessen. Og jeg tenkte selv at det skulle gå litt bare gjennom og se om, i forhold til akkurat hva som vi har fått bestilling på, eller hva kommunestyret vedtok. Og så tror jeg da vi gir ordet til rådmannen, sånn at eller kommunalsjefen, sånn at de får utdype hva de har tenkt i forhold til en videre prosess, i forhold til tidsperspektivet. Og så får vi nå åpne for en god debatt i forhold til hva vi må legge i denne prosessen for å få det resultatet som alle sammen ønsker at vi skal ha i det til slutt. Og så det kan bli både mye arbeidskrevende, men det blir antagelig en veldig spennende prosess. Og i kommunestyret så innrømte jo også rådmannen at prosessen ble ikke god nok i forhold til den store strukturendringen som var. Men i forhold til det vedtaket i kommunestyret så går det jo litt på, først det går jo på og på det her med samfunnsdelen, egentlig, man skal se til den. Og så er det jo også slått fast noen en gang for alle at vi skal ha de tjenestene i de sykehjemmene som vi har. Og det er jo klart at da synes jeg jo at da har vi kanskje lagt død denne diskusjonen om hvor ting skal være. Så det tror jeg hjelper oss veldig mye. Så står det også i vedtaket at vi skal ha en hensiktsmessig omsorgstrapp i forhold til det. Og der er jo skjæringspunkt imellom det som nå ligger i det. Det går jo mer på sykehjemsbasert og på omsorgsboliger. Og så kan vi kanskje også knytte det opp imot det som skjer i forhold til hjemmesykepleie og alt sånt der. Og bo hjemme og alt opplegget på det. Så har vi også i denne saksutredningen som er sendt ut, der står det jo hvor mange sykehjemsplasser vi har.
Og der står det jo også alle kommunale boliger som er både heldøgns og som er ikke er det, håper jeg. Så vi trenger ikke å spekulere egentlig på det. Så er det jo et av hovedspørsmålene i år, hvor mange sykehjemsplasser skal vi ha i forhold til omsorgsboliger og i de lokalene egentlig som er der. Så har vi det som er kanskje aller viktigast i forhold til hele denne prosessen, og det er jo for en god avklaring på det her administrative, altså det kompetanse, og hva har vi av kompetanse, og hva har vi av arbeidskraft egentlig ute i de enkelte sykehjemmene. Det har jo vi brukt imot i forhold til hele denne prosessen, at det mangler så mye at du ikke kjører en sånn forsvarlig drift på det. Og så på slutten av denne prosessen så er det jo kommet en skriv fra de enkelte sykehjemmene som klarlegger veldig mye av det der. Så på mange måter så går de nesten i clinch med det som rådmannen har innstilt egentlig. Så det tror jeg vi er nødt å henge oss utrolig tett på egentlig, at vi får avklart hva finnes ute i de enkelte bygdene, og hvordan så kan vi rigge oss sånn at de kan drive det på en best mulig måte og en forsvarlig måte. Og så er det her med rekruttering i forhold til helse, og det er jo en hel post egentlig for seg selv egentlig, og det kan jo hende at vi må inn med noen stimuleringsmidler, men det er jo også å rekruttere til en ting, det er ikke noe som er gjort over natta egentlig, det må være en holdningsendring og en bevisst strategi på det. Men som sagt, det siste punktet er egentlig at vi har fått ansvaret egentlig til å gjennomføre det her av kommunestyret. Så det ligger mye på skuldrene på oss som utvalg, og da må vi ha en god styring egentlig på denne prosessen. Og som vi sa også i kommunestyremøtet, at rådmannen må stille opp med en administrativ ressurs sånn at kan følge denne prosessen, og man har noen å spille lag med daglig som sitter tett på han egentlig, for jeg tror vi må involvere de enkelte sykehjemmene og de enkelte bygden på en litt bedre måte nå denne gangen, for at hvis vi skal komme ut med et resultat ikke blir som kan stå seg egentlig i fremtiden. Så det er i alle fall litt av de tankene jeg har gjort meg sånn i full fart. Skal vi se, da er vi, først har vi han Hogne Rådmann. Vær så god. Det er bare til selve møtet. Hvis dere ser, jeg vet ikke om alle ser det, men øverst står det at møtet tas opp. At vi filmer møtet, og det blir lagt ut i ettertid. Det her handler om møteoffentlighet. Vi har fått innspill om at noen mener, kanskje noen tror at det er et lukket møte. Det er overhovedet ikke et lukket møte, men det er Teams-møte som ligger i kalenderen. Men det blir tatt opp og lagt ut slik at alle får tilgang til det som er sagt. Det er et offentlig møte. Så det var bare til det. Ja, nei, men beklager, jeg ble gjort oppmerksom det rett før vi startet møtet at det ble, så den som kom med det, vi måtte ikke pelke oss i nesen når vi var på lufta. Så. Neida, men det er veldig bra, rådmann, at du presiserer akkurat det. Men vi driver med noe sånne skjult spill i det her sammen. Skal vi se, så var det Anne-Kaja. Vær så god, Anne-Kaja. Takk skal du ha. Jeg er på jobb på sykehjemmet, har en ganske dårlig dekning, også en ganske dårlig stemme, men jeg hører hva jeg sier likevel. Det står ingenting i innkallingen om at dette ikke er et ordinært møte i UAO, sånn at jeg har forberedt noen spørsmål i forhold til det som står i reglementet på 4418. Jeg lurer på om det er tid for å stille de spørsmålene. Ja, da, jeg har sagt at du kan få stille. Ja. At du kan, vi kan. Fordi at hvis jeg stiller dem nå og sender dem inn skriftlig etterpå, så får du vurdere hvorvidt de skal besvares i møtet eller i ettertid. Nei, altså, jeg tror i dag så du kan, som jeg sa til deg tidligere, at i dag så konsentrerer vi oss kun om akkurat det her, altså, men still dem bare, og så sender du dem inn i forsvaret på dem i neste møte, for da blir det mer ordentlig. Her er et ekstraordinært møte som vi skal kun behandle den her enkle saken, men still dem bare først. Ja, takk skal du ha. Det er da fire spørsmål til utvalgsleder for UAO, og det første gjelder praktisering av reglement for folkevalgte.
I kommunestyremøtet i forrige uke så reviderte vi reglementet i punkt 4.4.18 A og B. Jeg refererer ikke det, men de står i det spørsmålet som sendes inn. Praksis i UHO har vært en kort setning i protokollen der det står innkommende spørsmål ble besvart av rådmannen. Ifølge reglementet skal spørsmål som stilles direkte i utvalgsmålene nå refereres i møteboka. Men reglementet sier ingenting om hvordan spørsmål som sendes utvalgsleder i god tid før møtene eventuelt skal dokumenteres i møteprotokoll. Så spørsmålet mitt er, hvordan tenker utvalgsleder å praktisere 4.4.18b når det gjelder dokumentasjon av spørsmål og svar i møtebok? Så det sender jeg inn, og så får vi et svar på det underveis i neste år. Så er spørsmål nummer to, eldre ut på middag. Prosjektet Eldre ut på middag ble satt i gang av helsedirektoratet for å motvirke fysiske og psykiske konsekvenser av isolasjon som følge av pandemien. Tilskuddsordningen er i tråd med satsingen Leve hele livet, hvor mat og måltider er ett av fem innsatsområder. På utvalgsmøtet i august orienterte kommunalsjefen om at statsforvalteren i Troms og Finnmark hadde tildelt 119 000 kroner for å kunne invitere de eldre i Senja ut på middag. Eldre ut på middag ser vi politikere på som en gladsak. Vi så imidlertid ingen oppslag i media om dette, og Arbeiderpartiet stilte derfor i novembermøtet spørsmål om hvordan dette tilbudet ble organisert i kommunen. Ifølge muntlig informasjon ble angivelig ingen eldre i Senja kommune invitert til å delta. En skulle derimot søke om å få tilskuddet overført. Spørsmål. Hvor mange restauranter i Senja kommune ble forespurt om å delta i ordningen Eldre ut på middag? Og to. Finnes det ressurser til å arrangere et slikt tilbud i 2022? Så er det litt større spørsmål som går på kompetanse på sykehjemmene. Det er stilt tidligere, men jeg kan ikke se at det er gitt noe ordentlig svar. I rådmanns utredning i sak om strukturendring i heldøgns omsorg og tjenester hevdes det at den største utfordringen i dagens helse- og omsorgstjeneste er mangel på fagkompetanse, og da spesielt i distriktet. Mange sitter med en annen oppfatning. Det skal være unødvendig å synes og mene om slike viktige påstander. Senja Arbeiderpartiet har derfor bedt om å få en oversikt over kompetansen som finnes ved hvert enkelt sykehjem i Senja kommune. Vi ber nå om skriftlig svar på følgende spørsmål. Og i tillegg til alle de spørsmålene som gikk på sykepleiefaglig kompetanse fra sist, så har vi puttet inn noen spørsmål om fagarbeidere. Spørsmål, og det er likelydende for hvert av de seks sykehjemmene i Senja kommune. Hvor mange hjemler for sykepleiere er beskrevet i bemanningsplanene? Hvor mange hjemler for helsefagarbeidere finnes det? Hvor mange av stillingene for sykepleiere er besatt? Og hvor mange av disse stillingene er deltidsstillinger? Opp gjerne stillingsprosentene. Når ble stillingene lyst ledig sist? Og finnes det rekrutteringstiltak i Senja kommune? Hvor mange ansatte har annen relevant høyskoleutdanning enn sykepleier? Og hvor mange av de ansatte sykepleierne og fagarbeiderne har en videreutdanning? Så det var sendt inn tidligere, og vi håper at det kommer et svar på det før februarmøtet. Så har jeg et siste spørsmål som gjelder stimuleringsmidler for aktivitetstilbud for beboere i sykehjem, omsorgsboliger og hjemmeboende. I 2020 så var det satt av 100 000 kroner. Det ble redusert til 50 000 i 2021, og jeg tror vel kanskje at det var det vi vedtok i kommunestyret i forrige uke også. 50 000 kroner i 2022. Ifølge retningslinjene skal midlene lyses ut gjennom annonser fra Folkebladet i januar, samt på kommunens hjemmeside. Og på kommunens hjemmeside så står det at rapport for bruk av tildelte tilskudd må være levert før ny søknad blir behandlet. Mine spørsmål er, 1. Hvordan ble tilskuddene fordelt og benyttet i 2021? 2. Hvilket beløp ligger inne som aktivitetstilskudd i vedtatt budsjett 2022? Var det behov for å se på retningslinjer for disse midlene før de lyses ut i januar? Takk. Ja, takk. Du var litt hakket, men vi fikk noe med. Men send dem inn der, så tar vi dem derifra. Noe er jo en del av denne prosessen som vi er nødt til å ta inn i forhold til denne strukturendringen. Men skal vi se, jeg går ut ifra at kommunalsjefen har vel forberedt seg litt på i forhold til, de har vel gjort seg noen tanker om framdrift og alt sånt, og samtidig i forhold til det som rådmannen bebudet at vi skulle få en administrativ ressurs som kunne følge denne prosessen i lag med oss som utvalg. Så jeg går ut ifra Jorid Meier, hun er vel her i, og hun har, kan ikke si noe om akkurat det. Ja da, hun Jorid Meier, hun er med i møtet.
Vi har diskutert litt hvordan vi skal gjøre det, og han Hagne er også med, altså rådmann er også med i møtet i dag, så jeg tror faktisk at jeg ønsker å slippe han Hagne til først for at jeg sier noe videre. Ja, nei, men kjempebra. Vær så god, Hagne. Takk skal du ha, Martin. Det er som jeg visste i forhold til den presentasjonen som er holdt både utvalget i formannskapet og i kommunestyret, med bruk av overtid og at vi bryter lovverket, det gjør at jeg har konstant vondt i magen. I forhold til den situasjonen som er. Og det betyr ikke, som jeg sa, at de folkene som er der ikke har kompetanse og ikke gjør en god jobb. Snarere tvert imot. Snarere tvert imot. Men vi vet at vi er nødt til å gjøre noe, og det er jo heldigvis veldig for å gjøre. Jeg er veldig glad for at kommunestyret har gjort et vedtak som gjør at man kjører videre prosess. Men det som er viktig også, det er at når vi vurderer på hvilken måte vi skal staffe der opp, er at i løpet av 2 år, så har Senja kommune redusert arbeidsstokken med 75 stykk. Vi er på stålet, eller på mange områder, i forhold til det. Så det der vurderer hvem i all verden kan jeg kjøpe fri til å lede det her? For det her er omfattende. Det er veldig omfattende. Det er ikke lenge til 22. Det er ikke lenge til juni 22. I hvert fall ikke i forhold til en sånn her sak. Da må vi holde trykk opp. Og jeg ser i hvert fall for meg at UOO må ha møter hver måned. Hver måned må UOO ha møter for å få en oppdatering om man avtaler fra møte til møte. Hva som skal leveres. Sjekkes ut. Har rådmann levert? Er det levert? Er vi i rute? I forhold til det. Lag oss en framdriftsplan, det er kjempeviktig. Og så må vi uten å bryte med det vedtaket som er gjort, spisse bestillingen, tror jeg. Det er utrolig viktig. Så vi er enige om hva skal leveres. Hva skal leveres, og hva skal vi få ut av det her? I forhold til det vedtaket som ligger. Og vi må vokte oss vel. Det er, hvis jeg ser på punkt 4, det er nesten som jeg tenker at hvis Ottar Brox på universitetet har vært i drift, så måtte vi kanskje få han i drift, for punkt 4 er følgende. Det må nærmere utredes hvordan den lokale infrastrukturen påvirkes eventuelle endringer i tjenestetilbudet. Særlig er det viktig å analysere betydningen for befolkningsutvikling i distriktene, grunnlaget for skole- og barnehagedrift, samt andre private og offentlige virksomheter. Det er en liten samfunnsanalyse i seg selv. Og der må vi bli enige om hva det er som skal leveres der. Det er utrolig viktig. Så vi må ta en utsjekke på nærmest hvert eget punkt, uten å bryte vedtaket, for vedtaket ligger der. Vedtaket tror jeg er godt. Det er god intensjon, og vi er nødt til å komme i mål. Men igjen, vi vet at vi er på stålet, vi drifter så marginalt så det går an i forhold til bemanning. Jeg har nettopp vært med på et møte nå i forhold til til KS, hvor de har faktisk laget en egen tariff nå, hvor som gjelder fra du inngår den avtalen, vi har et drøftingsmøte med tillitsvalgte i morgen, rett og slett for å få det til å gå rundt, og hvor kommunene da får ekstra penger for å betale ekstra overtid i denne situasjonen, og primært gjelder innenfor helse, omsorg og skole. Så det er ikke noe, altså koronasituasjonen selvfølgelig er ikke sært for oss, men det som er sært for oss, er at vi har et vedtak nå, som vi må bli enige om, hvordan vi skal etterleve det. Og at det er noen som holder det i en eller annen prosentvis størrelse, ja, det er helt åpenbart. Eller så blir det deretter. For det her er omfattende. Jeg tenker jeg stopper der i første gang. Ja, takk skal du ha. Nei, jeg tror vi har vel egentlig oppfattet det oppdraget på samme måten som du, rådmann, og så vi får ta det derifra, som jeg sier, vi har fått ansvaret for å lede denne prosessen, så det er et ganske sterkt. Her skal vi se, men da gjorde det Andreasen først, og så blir vi Jakobsen. Nei, ja, leder. Jeg hadde litt vondt i magen da jeg gikk til dette møtet, for nå er vi på en måte overøst av altså belastningen på helsetjenesten. I det hele tatt, og jeg får nesten dårlig samvittighet, for jeg skjønner jo det at i denne utredningen så er vi nødt til å benytte oss av dem som kan.
som kan og er inne i det her. Så de lange utredningene må vi forsøke å gjøre så kort som mulig, for belastningen skal bli for stor. Jeg har ikke noe forslag til vedtak. Men jeg har altså tenkt som så. Altså hvis vi leser på de her, det som ligger i de her slags punktene. Så hvis vi tar punkt 2 for eksempel. Det vi er enige om, ikke sant, at vi skal kartlegge hva tjenester innbyggerne har behov for, og er jo i enkeltskjær. Så jeg tenker at vi får ta utgangspunkt i de tjenestene vi allerede har, og gå ut fra at det har innbyggerne behov for. Og så er utfordringen hvordan skal vi klare å levere det i hele kommunen. Det er den første utfordringen. Og så tenker jeg punkt 3, det er trinnene i omsorgstrappen må defineres ut fra behov og mål om at tjenesten skal leveres i dagens lokaliteter. Altså trinnene i omsorgstrappen, de er jo i utgangspunktet definert. Slik at vi må jo bare se om vi kan gjøre, hvor mye ut av de tjenestene vi kan gjøre i dagens lokaliteter. Så må vi selvfølgelig gjøre en vurdering av om det må gjøres noe med lokalitetene. For at det som ligger under her, er jo at vi har et sterkt ønske om at vi ikke skal legge ned noe. Altså det er jo det som svever over aktiviteten, vi nå sier det i klartekst eller ikke. Og så det der punkt 4, det må jo bli en konsekvens ut av, altså den utredningen må jo komme når vi har lagt de nye klossene, slik at vi ser om det får noen konsekvenser for samfunnet, utover det som allerede er i dag. Også utredninger å beskrive om de har nødvendig kompetanse. Vi har jo en masse ut av de tingene allerede, både med det som er kommet og det som ligger inne på personalbasen i kommunen, og alle disse tingene går ut fra at alt det her med kompetanse på hver enkelt ansatt er registrert der inne. Og da tenker jeg som så at her er masse som skriver bordsarbeid for å sette det i sammen. Og så får jo ledelsen her bestemme hvem er det som skal gjøre det. Så tenker jeg som så at vi må at utvalget skal jo nå være styringsgruppe for det her. Og det vi må bli enige om, det er jo liksom hva skal være arbeidsgruppen. Altså skal vi organisere dem ut fra området, dem som kjenner lokalitetene, dem som kjenner området må selvfølgelig være med, men bør det også være noen med utenifra? Og skal politikere være med? Eller er det forslag til noen annen måte å organisere dette på? For her blir jo mer arbeid for både den ene og den andre. For kort sagt så er jo det som gjør at det er sånn mistillit til det som er kommet fram av opplysninger. Jeg oppfatter det som mistillit. Når vi får noen opplysninger fra den ene siden, og noen andre opplysninger fra den andre siden, og at man slåss for arbeidsplassene sine, helt forståelig. Men det er noe med at det virker på meg som det mangler tillit, og det bunner seg i at man frykter for at det skal bli så store endringer, at det får konsekvenser for. Så jeg tenker at vi må komme i gang. Vi må finne ut hvem som skal være i arbeidsgruppen. Og mitt forslag er jo egentlig at det bør antakelig være en eller to politikere i hver arbeidsgruppe. Og jeg vil jo også tenke meg at det vil være lurt å lage arbeidsgrupper i utgangspunktet som er områden plassert, holdt jeg på å si. Og at man har fagforeningen med, altså de som direkte blir berørt av endringer. Det er sikkert flere andre som skal være med, men det skal heller ikke være alt for mange, for da blir det for tungt, så kommer vi ikke at være flekken. Så langt har jeg ikke forslag, men jeg kan kanskje finne på å skrive et. Takk. Ja. Takk skal du ha. Skal vi se, så var vi ved Jakobsen. Vær så god, Vivi. Ja, takk, leder. Det er jo viktig å si, vi har jo alle de seks punktene som vi skal jobbe med. Men så er det en ting, det med sykefravær. Det å få folk tilbake i jobb, nærvær og oppfølging av de sykemeldte. For vi har jo mange i arbeidsstokken som går sykemeldt, og så får dem tilbake at vi kan bemanne opp tjenesten. Også hvordan vi skal nå løse det her. Men vi må jo ta punkt for punkt og så jobbe med dem og hvordan vi skal fordele dem. Og ja, vi har en stor jobb, men vi er bare nødde å hive oss til og løse det her på best mulig måte. Takk. Skal vi se, nå var det han, jeg tror han Sverre var oppe med han, ja. Vær så god, Sverre. Takk, leder, og hei på dere, alle andre. Jeg tenker at hvis vi skal tilfredsstille det som debatten har gått om over lang tid, så må det jo være det som gjenspeiler det
det folket har behov for. Det må gjenspeile det vi nå skal gjøre, det må gjenspeile og være forankret der ute, der er det folkets meninger, der kommunestyrevedtaket ligger. Det er omfattende, det er jeg ikke i tvil om, men jeg tenker jo det at kompetanse har jo vært en kjempeviktig faktor, og det må vi få på plass først. Og jeg tenker det at det kompetanse knyttet til de stedene, så det måtte være litt det å gjøre det inne på, det tenker jeg er kjempeviktig. Og så i prosessen der, så må tillitsvalgte inn i bildet. Plasstillitsvalgte og hovedtillitsvalgte og vernetjenestene som sånn. Så tenker jeg at klarer vi å tilfredsstille det som måtte være med grunnleggende kompetanse i distriktene, og for så vidt sentrum, på de respektive steder, så er vi langt på vei. Det sier noe om det vi har på en måte manglet, og det som har vært skrevet i brevsform i kjølvannet av like foran siste kommunestyremøte. Men at dette er omfattende, og at vi har en stor jobb å gjøre, det er viktig. Og så må vi forankre det i forhold til det folket ønsker. Takk for det. Takk skal du ha. Skal vi se. Da har han Jan Fredrik Jensen, og så har han Jostein på tallet. Vær så god, Jan Fredrik. Takk skal du ha, leder. Jeg tror jo at vi må ha en praktisk tilnærming på i forhold til de punktene som var gjort av vedtak i kommunestyret. Hvis man leser punktene som samlet, så sier jo den litt om hva vi tenker der, og hva det vi ønsker å få til. Og jeg tror jo at man kan sammenfatte det på en litt mer praktisk og enklere måte i forhold til den jobben som skal gjøres. For jeg er i likhet med flere som har uttalt seg på noe som gjorde veldig rett for hva slags byrde vi legger på administrasjon for å liksom, følge det liksom, punkt for punkt her med masse utredning. Men trekker man på en måte gjennomsnittet gjennom de punktene som vet vi kan bli utdeltet. Og det er egentlig snakk om å få til en endret drift på hver enkelt lokasjon som er tilpasset omsorgstrappa på de to øverste trinnene. Og vi må prøve å se, kan vi få det til innenfor de lokalitetene som finnes der? Og så vet vi da at sammenslåing av Senja kommune betyr egentlig at man må sammensmelte ulike kulturer på ulike sykehjem. Så det er også en del av det hele, og jeg er helt sikker på at hvis man går inn på hvert enkelt sykehjem, så kan man se at noen gjør det bra på enkelte områder, andre sykehjem gjør det kanskje bra på andre områder. Hvis man trekker veksler på disse her tingene, så skal vi få det til. Men det som jeg tror er veldig avgjørende, det er at vi har de som har ansvaret for driften på de enkelte sykehjemmene, at vi har dem med oss i å finne og se løsninger. For uten at det er på plass, så tror jeg at det kan være vanskelig. Det blir mye sånn skrivebordsutredning, og man ender opp med å ikke gjennomføre det man kanskje har konkludert med. Så det er jo flere forhold, og det er å få kulturen på plass, slik at vi jobber likens og bra. Men så er det også det som rådmannen er inne på, det her med hvordan i verden skal vi komme oss inn under lovverket. For at i dag så bryter vi jo det meste av lovverket, sånn som vi var fortalt av kommunestyremøtet. Så her er en del utfordringer der, men jeg tror vi må ha en mer praktisk tilnærming til akkurat hvordan vi gjennomfører dette på de enkelte sykehjemmene, og ikke henge oss for mye opp i seks punkter. Nå skal vi utrede hver enkelt punkt på en god måte. Vi må trekke summen av det, og så må vi peke på hva vi vil, hva det vi ønsker, og så prøver vi å organisere oss på en måte så vi skal kunne nå et sånt mål. Så jeg har begynt å kladde på et forslag så vi kan komme tilbake til et litt senere tidspunkt. Jeg vil bare ønske å si dette på dette tidspunktet. Takk skal du ha. Så var det han Jostein Vansen. Vær så god, Jostein. Takk skal du ha. Ja, nå setter vi og diskuterer det her greia som omhandler hele dagen Senja kommune. Og så har vel ikke bare jeg, men alle de andre også registrert at det er smelt på bordet noen underskrifter, hvor det er et par kommuner som ikke ønsker å være med oss. Så på en måte, så jeg vet ikke hva vi kan,
at det egentlig skal i så fall bli behandlet og være avklart. Jeg har hørt at det må være en eventuell søknad om oppløsning må være innen 1. mars, hvorvidt det stemmer, jeg har jeg ikke helt kunnskap om. Sånn at i alle fall så er det jo en sak som vil komme på bordet, antar jeg, til kommunestyret i hvert fall i januar eller februar. Og så er det jo litt toskatt kanskje at vi da skal begynne å utrede eventuelt hvis det skulle bli sånn at de eventuelt velger å forlate oss. Og så er det jo kanskje litt bortkastet tid å jobbe med de der tingene. Så det er litt vanskelig sak. Så jeg vet ikke hvorvidt om det er noen som kan gi noe mer fornuftig svar på det, hvordan vi skal forholde oss til de her tingene som nå er kommet på bordet. Så jeg har det bare i bakhuvudet. Det er litt vanskelig. Så kanskje noen kan si noe mer om det. Takk. Nei, men hvis jeg skal gi meg ut på i forhold til den der tanken, så nå har vi jo bestemt at vi skal i den videre prosessen skal vi jo opprettholde alle de lokasjonene som er i Senja i forhold til sykehjem og hva vi nå kaller det i fremtiden. Så uansett om det noen plutselig hopper av det der, så har vi nå ikke revet ned hele korthuset. Så har vi noe, det ligger nå der fast for resten av. Så, men jeg går ut ifra, jeg ser han Per Inge Søring, men han Hogne, rådmann kan få ordet først, og han kan utdype litt mer akkurat det du spør om. Jeg gir han Hogne rådmann først ordet, så får han ringe etterpå. Vær så god, Hogne. Ja, takk, leder. Jo da, prosessen er sånn at dere sier at det kommer en underskrift. Det rådmann jobber med, det er å sjekke at, ikke så det står i avisen at den er lovlig, men den forener den jo selvfølgelig, men den må holde formalkravet. Det er det man sjekker ut først. Det er sånn det med sånn innbyggerinitiativ, og der er det jo sånn at man ser jo meget veldig mellom fingrene i forhold til det, så går det ingen prestisje fra det. I forhold til det da, så blir det sak til, sånn som jeg ser det nå, og diskutert med ordfører, så blir det sak til kommunestyremøtet 3. februar, hvor det som er med det innbyggerinitiativet, man krever jo, man ønsker jo folkeavstemning i de gamle kommunene, altså Berg og Torsken, for å da teste stemninger for eventuelt be Senja kommune styre og søke om opplysning. For det er nemlig sånn at det er Senja kommunestyre som bestemmer hva man skal gjøre, og ingen andre. Altså settende Senja kommunestyre som bestemmer. Og så er det sånn at det er en frist som er 1. mars med å søke om det. Så det er noe den vanlige prosessen, men jeg kommer til å saksbehandle og har en sak klar da til 3. februar. Så følger jeg med på hva andre kommuner gjør da, og siste kommunen ut nå som velte og ikke gjør noe som helst, det var Lindesnes kommune som da hadde kommet noen initiativ der om å gå ut, men de landet på at det var definitivt ikke hensiktsmessig. Så det er noe den prosessen, og så utover det så er jeg enig med lederen at vi har jo et vedtak å jobbe utifra om å levere på. Meget enig med Jan Fredrik i forhold til at uten å bryte de vedtakspunktene, for det skal man ikke gjøre, så må man spisse dem og se på hva er det vi skal levere? Hva er det som er hensiktsmessig nå? Vi vet at vi ikke drifter inn for lovverket, vi må komme oss inn for lovverket og levere gode tjenester til den enkelte brukeren. Jeg synes at vi glemmer brukerperspektiv oppi det hele. Det snakkes om lokalsamfunnet kan måtte være, men brukeren er jo det viktigste her. Vi skal jo levere gode tjenester til brukeren. Det er jo det, vi må ikke glemme av det perspektivet. Og det leveres godt. Og så har vi noen utfordringer som vi må løse. Og vedtaket er jo tydelig på at det skal være drift der det er drift i dag, i en eller annen form. Så det ligger jo der, så det er ingen som vil begynne å gjøre noe med det. Men vi må være tydelige på hva er bestillingen. Så vi vil innstendig anbefale at vi møter utvalget hver måned. For det setter litt trøkk på både oss i administrasjonen, ikke minst utvalget også, at man får sjekke ut, er det her der vi hadde, er det her intensjonen? Jobber vi noe? Smaler vi av? Eller har dere noe involvert godt nok? Har dere snakket med dem som kan det, nemlig dem som jobber hver dag og som kjenner driften? Så får vi folkene til å fortelle oss
hva er det vi må gjøre for å være dit, komme dit vi skal, så er det jo som et utgangspunkt de beste sannhetsvitnene. Så da får man jo avstemme det fremover. Men det er i hvert fall mine tanker da, og så må det dedikeres ressurser. I går kveld var det der at vi må, hvis vi ikke har ressurser selv, så må vi hente inn noen eksterne som kan kjøre prosessen og, være prosessveileder. Men vi må jo prøve å finne noen selv, men det er ikke... Det er ikke så sikkert at man klarer det, men vi leter jo med lys og lykte for å finne ikke om noen har kompetanse til det, for det har vi folk som har. Men det er om man har noen som da kan frikjøpes fra noe. Det er jo det det handler om. Ja, takk. Takk skal du ha. Skal vi se. Da skal Per Inge få ordet. Vær så god, Per Inge. Ja, leder, jeg vil bare advare mot å bli forstyrret i det oppdraget vi har fått hos kommunestyret på torsdag i forrige vekka. Det er det vi må forholde oss til, og disse andre innspillene de får nå komme når de kommer. Vi må forholde oss til det vedtaket som kommunestyret gjorde, og det oppdraget vi har fått, som er veldig omfattende, og som vi trenger litt tid på. Så jeg hadde bare lyst til å lufte om ikke vi allerede i uke to i 22 kunne bestemme oss for at å ha et arbeidsmøte for å og følge opp det som allerede nå er sagt, sånn at vi kommer liksom på hugget om, og disse arbeidsgruppen som har vært nevnt, det synes jeg er gode forslag, og så må vi koble inn brukerne. Jeg synes Hogne Rådmann hadde mange gode tanker rundt dette med involvering, som er blitt nevnt. Så jeg vil lufte leier om ikke vi allerede i uke to bør ha et arbeidsmøte som vi kan... Da innen det har tenkt på det som nå allerede er fremsatt, og kanskje da har vi på plass noen som kan hjelpe oss med å være og hjelpe oss med å gjøre jobben. For det er den som jeg er bekymret for, hvem skal gjøre jobben og for å få fremdrift. Vi er 11 personer i utvalget og gode folk, men vi må ha noen som kan hjelpe oss med å gjøre det praktiske arbeidet. Og dette med arbeidsgrupper og involvere brukerne, involvere ansatte, er veldig viktig i arbeidet fremover. Så det foreløpig. Takk. Ja, nei da, det er ingen problem. Vi kan ikke bare sette og vente på at det her toget går egentlig. Så om vi har et møte i uke 12, uke 2 til neste år, det er helt innenfor i form med. Så det får vi ta etter hvert. Men skal vi se, vi hadde Vivi Jakobsen først, og så deretter vi gjorde Meyer. Vær så god, Vivi. Ja, takk, leder. Det er veldig viktig det som Hogne sier om en fremtidsplan. At vi må sette oss opp en møteplan så fort som mulig. Og helst hver måned, sånn at vi har en veldig stor jobb. Og så er det veldig viktig at vi får både brukerne og de ansatte som jobber i tjenestene med oss på det her, som vet hvor skoen trykker. Takk. Takk skal du ha. Så var det Jorid Meyer. Vær så god, Jorid. Ja, takk. Jeg har selvfølgelig sett på det her vedtaket og tenkt hva må gjøres og hva skal involveres. Og så vil jeg jo bare si at de spørsmålene som er kommet fra Arbeiderpartiet, som går på det her med hvordan kompetanse og hvor mange sykepleiere og hjemler vi har, det faller naturlig inn i det her med punkt 2 i vedtaket. Altså det må en kartlegging til for hvordan tjenester innbyggerne har, og hvordan tjenester som kan leveres i hele kommunen. Vi tenker der at det å bruke HMS-gruppe som er på hver eneste avdeling. En HMS-gruppe består av ledere, plasstillitsvalgt og verneombud, stedlig verneombud. Det skal kunne favne om og gjøre en kartlegging. Videre så tenker jeg det at etter at dette møtet er avholdt, så må jeg legge også en plan for det å ha drøftinger med de hovedtillitsvalgte, også om veien videre for hvordan vi skal gå og involvere der.
Jeg har også tenkt den samme tanken som hun Jorill Andreassen kom med, at det er arbeidsgruppe der politikere deltar. Erfaringsmessig så tenker jeg det at en arbeidsgruppe må ikke bli for stor hvis at hun skal jobbe effektivt. Og så er det jo et spørsmål om skal vi nå fram til juni 2022, så er det siste møte i UHO som oppsatt da er jo 30. mai, mener jeg. Og da betyr det at for å være ferdig med en saksutredning, så skal det være da før 17. mai, altså i midten av mai. Så det betyr at det at man skal politisk behandle noe, sluttbehandle noe i juni, så må vi strengt tatt være ferdig i midten av mai. Bare sånn at man har det også med seg i bakhauget. Ja, takk til deg foreløpig. Skal vi se, da var det, hva du gjorde det, Andreassen? Nei, jeg har bare et kort spørsmål. Er det ikke slik at hver arbeidsplass på en måte har et definert antall hjemler? Altså, hva er det slags hjemler som er på de enkelte sykehjemmene, for eksempel? Og hvor mange er det som jobber i hjemmetjenesten? Altså, en sånn oversikt må jo finnes på kommunen. Så hvis jeg spør hvor mange hjemler det er inne på sykehjemmet på Finnsnes, så vil ikke det være ganske greit å få et svar på det. Altså, det er sånne ting som jeg tenker på, som skrivebordsarbeid som noen bare kan hente fram. Eller er det slik at man har at veien litt har blitt til mens man gikk, og så mangler man kanskje den store oversikten? For da tenker jeg kanskje er for enkelt, for jeg tenker liksom sånn så at det går an til å spørre hvor mange hjemler er det på sykehjemmet, hvor mange hjemler er det på hver etasje borte på sykehjemmet på Finnsnes, for eksempel. Ja, takk. Skal vi se, da var det rådmannen hadde med om ordet. Vær så god. Takk, leder. Nei, Jori, du tenker ikke for enkelt. Det der er greit å finne fram. Og det jeg er helt enig i, når man skal gjøre noe, da må man vite hva som er utgangspunkt. Man har et felles utgangspunkt. Det er det her som er grunnmuren. Det er jo utrolig viktig. Så kan man jo jobbe ut ifra en antakelse om at vi må vite hva som er hva. Det er det handler om. Og så må vi jobbe ut ifra det. Men igjen, det der med å sette av ressurser til å jobbe med det her, og vite hva man skal jobbe med, og hva skal man levere, det blir overmåte viktig. Og vi er på sporet av noe. Jeg bare senser at, selv om jeg har egentlig ikke lurt på det, men jeg senser heldigvis og opplever nå at man ønsker å jobbe i lag til det beste for å levere de beste tjenestene i Senja kommune. Og så er det en liten bedre vei for å kunne levere noe i forhold til det som skal leveres til kommunestyret nå i juni. Da. Men også er det også sånn at det er ikke lenge til juni 22. Men vi har et godt grunnlag. Vi må få litt mer på plass. Og så må vi, hvis vi har et møte i uke 2, enig med Per Inge der, det er ikke noe å vente med. Så må vi prøve å lage et grunnlag og en framdriftsplan som vi er enige om. Og så legger vi møteplanen, og jeg vil innstendig oppfordre til at vi har møter hver måned. For da setter det et press på oss i administrasjonen og i forhold til å levere da. Ja, takk skal du ha. Nei, altså, du sa jo det selv egentlig. Altså, jeg tror det er 2-3 punkt egentlig der som er aller viktigst å få svar på i forhold til at hvis vi skal lykkes. Og det er jo egentlig å få folk til å fortelle ut i de enkelte bygden hva de vil og hvor de skal hende. Og så må vi ha med oss både brukerne og dem som jobber i tjenesten. Den dialogen, hvis vi ikke greier å få den med i det vedtaket som vi skal gjøre til sommeren en gang, så lykkes vi ikke denne gangen heller. Så de tre punktene der er aller viktigste. Så selvfølgelig må vi da drage med at både tillitsvalgt og HMS og alt. Men det er jo en del for å nå det målet egentlig. Så aller viktigst er den diskusjonen med de enkelte sykehjemmene om hvordan vi skal rigge dem for fremtiden, for både med kompetanse og alt mulig, og hva de trenger i forhold til. Så det er det som er prosessen som blir for å få det her til å fungere. Men nå ser jeg det med mange som,
som hadde en mening om akkurat det der. Men han, vi starter med han Sverre Pedersen først. Vær så god, Sverre. Ja, nei, det er jo åpenbart at jeg mener jo at folk har talt både gjennom den intensjonsavtalen som ligger til grunn og gjennom det kommunestyret som vedtak som sådan. Og her er jo masse gode inngangsvinkler til hvordan vi skal håndtere dette. Her må gruppe på plass, og vi må komme i gang så fort som mulig. Rådmann har jo en strategi egentlig, hva han tenker, og nå er det, han har jo også luftet det at administrasjonen har vært røyna og er fortsatt røyna, og kanskje sender noen signaler om at vi kanskje på sikt må hente ekstern hjelp. Men foreløpig så tror jeg at vi skal klare å håndtere den situasjonen som er per i dag. Dette med å få grunnleggende data på plass i forhold til de sykehjemmene som er i dag. Det tror jeg er kjempeviktig. Så jeg har kjempegod tro på det. Dette blir bra når vi blir ferdige. Men nå starter vi faktisk at det er i riktig ende. Det tror jeg på. Vi har en jækla god, om jeg skulle tørre å si det sånn, vi har masse dyktige folk i administrasjonen som kan være med og bidra. Vi har masse dyktige tillitsvalgte som også er med i prosessen. Og hvis vi da danner grupper som på hver enkelt måte, ja, eksempelvis litt nord og litt sør, kan sy sammen et eller annet, så har jeg tur på det. Dette blir bra, dere. Takk. Takk skal du ha. Nå var det Jan Fredrik Jensen. Vær så god. Takk skal du ha, leder. Jeg synes jo at debatten sådan egentlig forteller at vi er på et spor som vi kan jobbe i lag om, for da vi har et felles ønske om ikke noen politisk diktateri for å spille hverandre ut. Men jeg tror vi kan spille hverandre god. En felles måte å jobbe på, at vi ser de samme tingene, og da må vi kunne bli enige om hvordan veien skal være. Og jeg har tenkt, kanskje litt før det enkelt, men i alle fall så tenker nå jeg litt sånn som jeg har vært vant til å gjøre det over mange år. Jeg kunne tenke meg å sende inn, bare legge det inn til Rann Asbjørn Gideberg, et utgangspunkt, et forslag som er veldig begrenset til tre hulepunkt. Så tenker jeg at jeg kan lukte dem litt først. Første hulepunkt som jeg har satt opp, det går på å kartlegge på hver enkelt sykehjem. Med sikte på å tilby de tjenestene i de, spesielt de to øverste kvinnene i omsorgsgruppa, gjøre hvordan kan må til på hver enkelt sykehjem for å se om den eksisterende bygningsmassen tillater eller at det må gjøre noe. Slik at det går på bygningsmassen og om vi kan tilby de to øverste kvinnene i omsorgsgruppa på hver enkelt bygg. Og så blir det jo snakk om da en slags hybriddrift, der man har de forskjellige tjenestene, for eksempel for sykehjem som har vært beregnet for å være sykehjem, men der må vi også kunne tilby, som jeg hadde først tilby andre tjenester. Men det må gjøres sammen med den stedlige ledelsen og ansatte. Det må være full forståelse gjennom hele linjen om hvordan det hybriddrift skal være. Og så tenker jeg at i siste eller tredje turepunkt så kan det være at man må sette ned arbeidsgruppa, og der er jeg litt så usikker, men jeg tenker at det må være i arbeidsgruppa som er relatert til for enkelt sykehjem. Og da skal den arbeidsgruppa få ansvaret for å definere noen slags arbeidsoppgaver, for eksempel. Altså, det kan gå på de forskjellige fagområdene, hva skal de enkelte gjøre. De gjorde en sånn jobb på Stommelandssykehjem. Så der ligger en del læringspunkter i det arbeidet som er gjort det. Men da gikk vi slik at vi gikk inn og så på at er det hensiktsmessig de arbeidsoppgavene er lagt til de og de faggruppen i dag, eller kan vi gjøre endringer som kan bety for eksempel at det blir billigere. Vi så også på turnus i den sammenhengen. Og så er jeg litt usikker på hvem den arbeidsgruppen skal bestå av. Det som er helt klart, det må være politikere. Men jeg vet ikke om jeg bannes i kjeftene, jeg sier at det bør ikke være for mye lokale politikere. Vi bør spre oss på de sykehjemmene som vi ikke har de nærmeste tilknytning til. Kanskje. Det kan gå til at det er mange som er uenige med på det, men sånn tenker jeg.
Så før jeg sender inn, du kan godt tenke meg å ha din reaksjon på akkurat den måten å tenke på. Om den er for enkel, jeg tror ikke det. Den samme etter meg som de tingene som vi har snakket om og som vi ser for. Ja, for at du gjorde en umiddelbar reaksjon på det egentlig, for vi må rett og slett som politiker ut nå til de enkelte sykehjemmene, om så i arbeidsgruppa, og høre hva de vil i lag med administrasjonen egentlig, sånn at vi har en forståelse av de tingene vi gjør i befolkningen egentlig, og i forhold til både brukerne og dem som jobber i tjenesten. Men da var det Julie Andreasen først. Ja, vi skulle jo nesten tro at Jan Fredrik og jeg hadde snakket sammen. Jeg har altså laget meg bare noen stikkord her. Altså det er, hvis vi hører nå på hva Sykepleierforbundet sier, hun der Sverresdatter Larsen er det hun sier. Hun snakker om liksom, hvem skal gjøre hva. Altså hvordan bruker vi de ressursene vi har. Og da tenker jeg liksom at hvis vi skal forsøke å få til en sånn her en hybridmodell, hvor man kanskje må gå et trend opp og et trend ned, i samme arbeidsøkta, holdt jeg på å si, så er det jo kjempeviktig at vi har riktig person på riktig plass, og at vi utnytter den kompetansen vi har. Slik at kompetanse kommer til å bli det store spørsmålet, og at vi får den riktige på, at vi bruker for eksempel sykepleierressursen til det sykepleierressursen i utgangspunktet var tenkt til. Og så tenker jeg også at vi må legge en plan nå som har et fremtidsperspektiv. Så nå er det brannslokking alle plasser, slik som jeg har forstått det, mer eller mindre. Sånn at brannslokkinga, det er de absolutt nære kravene, det holder jeg på med nå i administrasjonen. Sånn at når vi legger frem noe her, så må det være noe som er bærekraftig inn i fremtiden. At det ikke bare er slik at vi nå denne gangen har fått ansatt kanskje så mange at alle stillingshjemlene er besatt. Men vi må også legge en plan til det som var snakket om her. Hvordan sørger vi for at det blir kompetanse, sånn at det blir jo også en sånn kartlegging. Altså nær sagt i lokalmiljøet, hvor mange er det som er lokalt? Hva kan vi sørge for å få til på Finnsnes? På studiesenteret, de er jo i stand til å sy, altså nær sagt utdanninger på bestilling. Så det er masse muligheter nå fremover på det området. Og det kan også være at det kan gis både fjernundervisning og fjernveiledning, sånn at det er mange ting som må passe på. Men det jeg er opptatt av, det er det at vi må ikke bare slokke dagens brann. Vi må sørge for noe som er bærekraftig, og er det noe vi må være opptatt av, så er det det at skal vi sikre at det bor folk ute i distriktene her, og det skal vi. Så må vi ta det her arbeidet på høyeste alvor. Og det samfunnsperspektivet som ligger her, hvis vi ser for eksempel ute i fiskeværene her, hvor det bygges opp rundt arbeidsplassene som er, så er de kanskje ikke akkurat der som sykehjemmene ligger, men tingene henger ihop. Altså skole og barnehage, altså hele livsløpet til folk henger ihop. Det kommer sjelden og aldri en alene å bosette seg en plass. Han har noe med seg, enten i ryggsekken eller i andre bagasje, sånn at det her arbeidet er veldig innstilt på at vi skal gå i gang med, og at vi skal gjøre det på et skikkelig vis. Men vi skal gjøre det, vi skal bruke det vi har. Vi skal ikke finne opp kruttet på nytt igjen. For kruttet er faktisk oppfunnet, og mye av det her ligger her fra før. Ja, takk. Takk skal du ha. Skal vi se, nå var det rådmann. Vær så god. Jeg tror at den kartleggingen, den spørreundersøkelsen, hva man skal sjekke ut, det blir umåtelig viktig på hvilken måte man stiller spørsmålet. For at ofte er det sånn at man roper i skogen for man svar, så vi må vette hva det er vi ønsker å vette, hva det er vi ønsker å kartlegge, hva som er viktig for oss. Også jeg er meget enig med det som Jan Fredrik sier. Altså, du råder viktig at du får med Jan Fredrik at man også kartlegger hjemmetjenestene, at man der får det med et eventuelt vedtak. For det kan jo også være en av nøklene her. Men spørsmålstillingen ut blir utrolig viktig. Det er ikke tvil om det. Altså, vi må vente hva det er vi ønsker svar på. Og spissing også der er kjempeviktig, og igjen, men tilbake til å gjøre den gode delen av det materialet, det ligger jo her, så det er jo bare å få det på bordet slik at man kan levere på det. Men den runden med den kartleggingen der, for det var så små å ha fart på den.
Og så er det viktig, hva ønsker vi å kartlegge? Hva er det vi ønsker å finne ut? Jeg tenker at når vi kartlegger bygninger, så kommer vi til å få noen svar som vi ikke liker. Men det er også svar. Som vi må bare ta inn over oss at... ja, nei, jeg... Var du ferdig? Det er jo takk at det er nettet, så jeg vet ikke... Ja, takk skal du ha. Du, nei, altså, du, i forhold til det her med hjemmetjenesten, hvis vi skal tenke litt langsiktig, så er det en viktig faktor oppi hele denne prosessen, egentlig. For det kan godt hende at vi har mye å hente, egentlig, på. For det, i fremtiden så blir vi flere eldre, og, da er det, og flere, alle ønsker jo å bo hjemme lengst mulig, egentlig. Og da kan jeg, så den biten må vi også ha med oss i det her, at vi må diskutere med de enkelte bygdene, egentlig, hvor litt av dem er, ser på å rigge seg for hjemmetjenesten i fremtiden også. Om det er hensiktsmessig sånn som vi gjør det i dag, eller om vi må gjøre det på en annen måte egentlig. Og det er jo mange ganger altså, det dreier seg om en stor geografisk kommune som i forhold til å rekke på der og komme det dit som du har folk som liter på at du kommer. Men da var det Vivi Jakobsen. Vær så god, Vivi. Ja, takk leder. Jeg har jo sagt mange, mange kloke ting, men jeg tenker også det med hjemmetjenesten, det er jo den billigste å drifte. Men der har vi mye å hente på velferdsteknologi, som ikke vi har fått i bruk enda. Der folk kan bo lenger hjemme, som de fleste ønsker, og sette inn oppe seg, mer tiltak for å kunne, at folk kan bo lenger hjemme. Og så vil jeg også nevne det med desentralisert utdanning. Det har jo vært en stor suksess på Finnsnes med å utdanne folk som bor i kommunene. Og det viser seg jo det at de folkene som tar utdannelse, de blir i de kommunene, de aller fleste. Så der må vi sette inn litt mer fokus på det også. Og oppfordre folk og med stipend eller hva for å få dem til å ta utdannelse. Og så var det med de sykehjem og den bygningsmassen vi har. Vi må jo se også på det som Jan Fredrik nevner. Hva kan vi bruke? Har vi mulighet til å bruke det til mer enn bare sykehjem? Takk. Takk skal du ha. Skal vi se. Jeg har han oppe til rådmannen, men om han ønsker ordet på nytt, så vær så god. Den forsvann jo, plutselig. Neida, han er klar. Jeg måtte bare justere teknikken her. Nei, altså, jeg er 98% enig med det vi vil si. Rett og slett for at når det gjelder velferdsteknologi, så må vi jo, vi er ikke gode nok på langt nær. Så det må vi utnytte mer. Og så er det også sånn at helt enig i forhold til desentralisert utdanning, det er også viktig, for da ser jeg at de som tar det, mange av dem som tar det, kanskje ikke kommer til å ta det hvis ikke det var desentralisert utdanning. Men så er det også sånn at vi møster jo noen av dem andre plasser, blant annet de sykepleierne, for at noen får vondt i magen og jobber på sykehjem, og være alene, og ha et alt for stort ansvar. Så der ligger jo noe av nøklene. Man får dem til å kunne ta de jobbene og være trygge, gode rammer, som gjør at de ikke får så vondt i magen, og heller kan tenke seg å være helsesykepleier, eller fare til noen private institusjoner som har, holdt jeg på å si, andre forhold som gjør at de heller velger å være der. Så ting henger ihop, alt henger ihop med alt her. Ja, egentlig. Nå har vi gått en runde. Nå ser det ut som at de fleste har... Jan Fredrik har holdt på å snekre på et forslag til vedtak, egentlig. Så jeg ser han bedre om ordet også nå. Vær så god. Takk skal du ha, leder. Det var akkurat det jeg skulle til å si. Det kommer om 10 sekunder, så kjenner jeg på det. Jeg endret litt i forhold til hva jeg sa, men det får du se når det kommer inn. Takk. Jan Fredrik, hvor du sender det forslaget? For jeg tror du må sende til Karin Mikkelsen. Det var bra du sa, for jeg hadde skrevet til Asbjørn, men det stemmer jo der.
Da forslaget sendt til Kari. Jeg vet ikke hvor hun legger det ut. Det går ut på Teams. Nei, det vet jeg ikke. Det kan jo kanskje svare på selv. Men jeg ser han i mellomtiden så har noen Sverre rekt opp hånda. Vær så god, Sverre. Takk. Jeg tenker i forhold til desentralisert utdanning, så er det minst like viktig at vi appellerer til ungdommen, og ikke minst til studentene. Og dette med å få dem tilbake er jo en ting, men dette med å ha lærlingeplasser, trygge, gode lærlingeplasser, og øke den biten og stimulere til det. Og på en måte være en foregangskommune for hvordan vi kan innrette utdanning og tilbakekomst for ungdommer. Vi er nødt til å få til ungdommer tilbake hvis vi skal ha noen muligheter til å beklære de viktige stillingene. Og høyskoleutdanning er jo sånn viktige stillinger, og da må man også kanskje strekke seg litt lenger. Når vi har hatt utfordringer med det, så må vi strekke oss litt lenger. Hva har Tromsø for eksempel, eller andre større kommuner som vi ikke har i dag. Det må vi også kanskje kikke litt på. Vi må få tilbake ungdommen som ønsker å ta høyere utdanning. Det tror jeg er kjempeviktig. Da må vi stimulere til det. Det er i hvert fall en faktor jeg tenker på. Takk. Ja. Der hadde jo Karin rekt opp handa. Så hva hun har å fortelle oss hvor vi finner det forslaget. Vær så god, Karin. Ja, vi hører det fremdeles ikke. Hvis du nå tar på lyden, så spørs det. Karin, det er et problem med lyd på deg. Ja, nei, vi hører jo ikke. Jeg tipper, Karin, det er headsetet som prøver å koble ut der, så bruker du... Hører dere meg nå? Ja. Ja, der var det, ja. Ja. Nei, men jeg må sende det på mail. Jeg sitter på hjemmekontor, så jeg må antakelig bare få det over på mail til dere. Men jeg må se om jeg får det til. Hvis ikke får ringe Asbjørn, så at jeg kan sende det til han, og at han sender det videre. Ja. Ja. Så, men jeg skal prøve å få det ut ganske kjapt. Ja. Hvis ikke ringer til Asbjørn, får han til å hjelpe meg. Ja. Karin, send det i alle fall over til meg. Vi forteller, teknologien er med oss. Hva du sa, Jorid? Altså, jeg sender det over til meg, så kan jeg dele det på skjermen, sånn at vi får forslag ja. Opp på skjermen, sånn ja. At han ser det der. Ja, det har vært kjempefint. Ja, da gjør det, ja. Jorid. Ja. Da sender jeg til deg her. Da kommer du over der. Så. Fikk du det? Det er det jeg har sendt videre til Jorid. Der kom det, ja. Hvis vi nå får det litt større, så vi ser hva som står der. Jeg vet ikke om jeg kan jo kanskje redegjøre, men jeg kan jo... Ja, ja. Ja, da tar jeg utgangspunkt i det. Så det kan jo være litt sånn... Nå skrevet på en bedre måte, men nå skrevet i full fart. I utgangspunktet så har jeg endret den første skolepunktet i forhold til hva jeg sa, bare for å få litt inn av det som jeg hengte meg litt opp i korona, jeg sa. Så får vi se om jeg fikk det med meg, men første skolepunkt står da med bakgrunn i hvilken tjeneste som Senja kommune skal tilby på dagens lokaliteter. Og da tenkte jeg på at det er på en måte, da har vi i utgangspunktet definert hva det vi skal gjøre. Og videre da kartlegges hvert enkelt sykehjem i forhold til hvordan slik tjeneste kan tilbys.
underforstått at det i det, i det i de lokaliteter, og det henger ikke ned for mye opp mot bygget som sådan. Punkt 2. Utarbeider forslag til hybriddrift i samarbeid og sammen med stedlig ledelse og ansatte. Punkt 4. Nei, 3 mener jeg. Nedsetter arbeidsgruppen med hvert enkelt sykehjem som får ansvar for å definere ansvarsområdet, altså hva slags område skal man jobbe med, arbeidsoppgaver og lokal turnus. Arbeidsgruppen skal bestå av stedlig ledelse, ansatte representant, tillitsvalgte og politikere fra UHO. Når vi kommer tilbake til hvor mange skal være, jeg ønsker at det skal være et sånt utvalg skal være minst mulig antall på. Punkt 4. Arbeidet forsterkes ved at UHO har månedlige møter. Jeg tror det bare er mer sånn på. Ja da, nei da, men det er vel helt i tråd med det vi har diskutert egentlig i dag egentlig, og veien videre egentlig. Og i forhold til at om vi skal være, hvis vi skal få fortgang i det her, så bør vi må i alle fall stille samme spørsmålene og samme utgangspunkt egentlig for alle de her utvalgene, eller arbeidsgruppen egentlig. Og så må vi jo kanskje være en par politikere i hver av de her arbeidsgruppene, sånn at vi har forankret det politiske egentlig. Så, men nå var det flere som var opp med handa. Først var Julie Andreasen. Vær så god, Julie. Ja, jeg tenker bare på det siste punktet her, at arbeidet forsterkes ved at UHO som styringsgruppe har månedlige møter. Ja. Altså, for det, ellers så tror jeg jo det kan bli å drukne i alt det andre som måtte finne på å poppe opp. Slik at det kan jo hende det at det ikke alle ganger behøver å være møte i UHO som sådant, men at det er som styringsgruppe vi skal ha møte. Kanskje de første møtene kan det være viktige, eller i hvert fall de første kan være viktige, for det kan bli et arbeidsomt møte. Ja. Neida, men det er ikke noe problem, det må vi kunne slette inn. Skal vi se, da var det, noen som er Hogne, rådmann, vær så god. Ja, jeg synes punktene ser veldig, veldig greie ut. I forhold til første punkt, så legger til grunn da at vi skal drifte innenfor lovkravene. Det må ligge i botten når man gjør en kartlegging. Vi skal drifte innenfor loven, innenfor de ulike lovverkene som jeg ramser opp i den presentasjonen som jeg hadde. Det må ligge i botten, og hvordan skal man da få det til innenfor de respektive lokalitetene. Det er det som er utgangspunktet, og da har man en bestilling som man kan rette seg etter. Så det trenger ikke å poengteres, for det er åpenbart at vi skal levere tjenester som er henhold til lovkravet. Vi trenger ikke engang å poengtere, men det er veldig greit for meg å få presisert at det var ligger bort. Ja. Nei, det er helt, det er veldig bra det egentlig, for det må vi ha med oss hele tiden egentlig, at det som er det blir finalen egentlig, hvordan vi rigger oss for fremtiden også egentlig, med hele strukturen på helse. Så, ja, nei, men er det noen andre til det forslaget der? Jeg har bare endret litt, jeg kan godt sende deg på nytt igjen, men jeg har endret litt bare i forhold til det vi har snakket om, og jeg har følt inn det her med at UHO som styringsgruppe har månedlige møter, og så la jeg inn at tjenestene skal være i henhold til lovkrav, så bare for at det skal være forankret i punkt 1. Jeg kan sende deg inn på nytt igjen. Før du, Jan Fredrik, sender det, så jeg får ikke mulighet til å be om ordet når jeg har delt skjerm her. Ja. Dere bør huske på eldrerådet også i det her, for eldrerådet har gjennom det siste året hatt veldig stort ønske om å være med i dette arbeidet også. De er jo liksom brukergrupper. Ja da, nei da, men det må vi greie å ha med i den videre prosessen. Men så er det jo, hvor mange skal vi være i hver arbeidsgruppe? Det kan vi jo greit å få avklart allerede nå i forhold til det politiske. Mens vi er 2 i hver, eller 3, hvor mange arbeidsgrupper skal vi ha? Skal vi ha 1 for hvert sykehjem? Eller er det noen som har tenkt akkurat på det? Da var det mange som hadde en mening om det. Skal vi se.
rådmann først, og så har jeg han Per Inge etterpå, og gjorde det der etter. Jeg tenker at når vi nå bestemmer dato, kanskje torsdag 13. eller fredag 14. januar er en dato hvor vi kun jobber på det her, for at jeg er i hjertens ene med å gjøre det igjen, at det som styringsgruppa, det her er, det her må ikke, det kan godt være at det skal, det her skal, at noen av de møtene flukter med de ordinære møtene for UO, men det kan ikke drukne i, og skal ikke drukne i de møtene, men jeg forstår at det er viktige saker der også. Ja, ja. Du må ha fokus på det, men at rådmann da, hvis man for eksempel blir 13. eller 14. frem til da, kommer en forslag til både milepælsplan og hvordan prosjektet skal organiseres. För att det blir lite för tillfälligt att man kan gärna lyfta några tankar idag, men att man man också kan ha en nära dialog med för exempel Martin utvecklingsledaren i förhållande till vad man landar på när man föreslår vem som ska vara med kor och hur många inte minst. Ja, ska vi se. Jag vet ju hur Karin Mikkelsen, hon har uppe handen först. Ja. Jeg fikk sendt det på mail til dere, så dere har fått det på mail nå. Det siste? Det er ikke det siste, det har ikke jeg fått enda, men det første som han gjorde, fikk sendt. Ja. Men han har endret det, så det er vel underveis den siste også. Ja, det er underveis, men da får jeg den sendt opp på mail. Ja. Yes. Skal vi se, Jan Fredrik Jensen, har du, er det gammel han, eller ny jeg? Nei, det er ny jeg. Ja, vel. Kom igjen. Jeg ble litt forvirret her, for at jeg tenkte på Jorid kom inn det her med eldre råd. Jeg tenker også at vi, når han Rogne redegjort for hvordan han kunne se det for seg, så tror jeg at det er den klokeste måten jeg gjør det på. Vi skal ikke være for precis på at vi skal ha de og de og de og de med nå i dette vedtaket. Jeg håper jeg har fått noe mer på det. At dette blir utarbeidet da i forhold til det arbeidsmøtet som vi eventuelt lander på for 13. og sånt i januar. För att jag begynte att skriva här, men jag tänkte att här blir det för mycket precisering i vedtaksform. Jag kunde tänka mig att vi inte har den här där. Nej, alltså jag lyfter det ju egentligen bara för det. Jag syns ju det att den goda dialogen och diskussionen vi har nu idag är den grundlagen egentligen. Både rådmann och utvalgsledaren och nästledaren och alla andra ska ha i fortsättelse så att vi får bäst möjligt. Så det är inte något vits jag hade med egentligen, men jag tog det nog upp egentligen. Per Inge Søreng, varsågod. Ja, ledare, jag syns det Hogne sa var viktigt att vi nu skärper, alltså koncentrerar oss om att få ett arbetsmöte i uke 2 och 13 eller 14 passar utmärkt så att vi får det bestämt idag vilken dato vi ska mötas. Det syns jag var väldigt rätt. Så tänker jag att när det gäller arbetsgrupperna så vill ju vi har ju en position och en opposition i detta utvalg också så att en från var, hvis vi ska ha två i varje arbetsgrupp så borde det vara en från var. Hver gruppe, og posisjon og opposisjon, enn hver, tenker jeg. Ja. Den var jeg klar tilbake med. Jorid Meyer, vær så god. Ja, det var snakk om her i begynnelsen at man også må ha hjemmetjeneste og inkludere dem. Så da må vi huske på det at vi har noen hjemmetjenestesoner som ikke er soknet til de sykehjemmene som er ute i distriktet. Det betyr at vi har hjemmetjenesten sentrum, og vi har hjemmetjenesten Vangsvik-Gibostad, og vi har også FBAS, altså Finnsnes Bo- og Aktivitetssenter. Og dem ønsker vi jo også skal hensynsta i denne kartleggingen, at de er en del av Senja dem også. Sånn at det betyr at vi har jo da rimelig mange avdelinger når det sies at vi skal ha stedlig ledelse. Det er vel snakk om da, hva det blir, 10-11 faktisk tatt avdelinger. Så skal det være to politikere i hver, så vil det være da slik at da må dere fordele dere da på flere avdelinger. Bare sånn at dere har det med dere i mente. Takk. Ja, takk så. Nei, ja, det, du datt litt ut, så jeg fikk ikke riktig. Men det som jeg tror er konklusjonen, vi har fått et forslag til et vedtak på det der, og det kan vi slutte oss til.
Og så tror jeg vi finner ut at vi har et møte den 13. eller 14. i januar til neste år. Og så tror jeg det er lurt at rådmannen og lederen og nestlederen av utvalget, vi ser på litt på strukturen egentlig, og kommer med noen anbefalinger til det møtet i forhold til hvordan vi rigger det utifra det vedtaket vi fatt i dag. Så, sånn at vi har noe å diskutere utifra det når vi møtes neste gang, at vi ikke famler mer i blinde. Men rådmannen kan få si hva han mener om akkurat sånn som jeg skisserte det nå. Vær så god. Jeg tenker det er helt enig, Martin. Altså, hvis vi lander på 13. januar, så må vi ha noen møter, et par møter i forkant for å se på at vi er enige om, så det er sånn man skal designe prosjektet, og så sender man det ut noen dager i forveien. Jeg tror også, når det blir sånn månedlige møter, så må man huske på at man må se mellom fingrene kanskje noen ganger i forhold til utsendelse av dokumenter. For noen ganger kanskje man får dokumenter bare en dag eller to før, rett og slett for at det er arbeidsmøter som vi har for å komme fram til å knø og kna på de ulike forslagene til løsninger. Så jeg synes det høres ut som en god plan at vi har, jeg tar med mine folk, og så har vi noen, i hvert fall et arbeidsmøte i forkant før vi sender ut et forslag til hvordan man mener prosjektet skal organiseres opp. For det er jo et prosjekt som skal munne ut et forslag til hvordan det skal være på lang sikt. Ja. Ja, takk skal du ha. Så Jan Fredrik Jensen og dette var Kaja Knudsen. Vær så god, Jan Fredrik. Ja, takk skal du ha, leder. Jeg sendte ut et nytt forslag, men jeg ser nå at jeg hadde en skrivefeil. Jeg fikk ikke med meg datoen i januar, men det var det jeg mente. Men det kan vi nå føye til. Så jeg har sendt ut et nytt forslag som jeg har prøvd å tilpasse litt i forhold til hva vi har snakket om. Ja, takk skal du ha. Skal vi se. Anne-Kaja, vær så god. Ja, jeg er ikke uenig i at hjemmetjenesten er en del av sin kommune, men Jorid påpekte at vi har en 10-11 avdelinger vi eventuelt må kartlegge. Jeg synes at forslaget fra Jan Fredrik er veldig tydelig på at med utgangspunkt i dagens svært enkelt sykehjem, det er det han foreslår, og vi har 6 sykehjem, og da ser jeg opp i mitt hodet for meg 6 sånne arbeidsgrupper. Og hvis forslagsstiller mener noe annet, så ønsker jeg at man skal presisere det. Jeg kan jo si at jeg har i utgangspunktet tenkt en arbeidsgruppe knyttet til hvert enkelt sykehjem. Jeg vet at det kommer til å bli stor belastning på antall personer som blant annet oss politikere, men det må bare bli sånn. Jeg tror det er det mest viktige. Ja, nei, da, vi må bare trø til nå. Det tror jeg er helt rett. Skal vi se å Hogne, rådmann har handa oppe, vet ikke, Jan Fredrik har oppe om det. Om det er noen som, der forsvann alt. Nei, men har vi en sånn oppsummert fra min side som leder, så har vi vel en grei plan. Vi har et forslag til et vedtak som er sånn at vi kan ha en arbeidsordre, og så fastsetter vi et møte til den 13. i første. Og så har vi et møte da med lederen og nestlederen i forkant av det, sånn at vi har en å komme med i forhold til. Og så sender vi det ut sånn i fortløpende til medlemmene i styringsgruppa, sånn at alle er nå orientert om hva som foregår egentlig. Og uavhengig om vi greier å holde de her, alle de tidsfristene som er poengtert også litt tidlig, sånn at ikke noen begynner å henge seg opp i akkurat det da. Men rådmannen skal få ordet før vi runder av. Vær så god. Men jeg tror det er viktig å poengtere at vi ser jo på hjemmetjenester nå. Ting henger jo ihop. Altså, når du drifter et sykehjem, skal du drifte et sykehjem optimalt, så kan det jo være greit at du har en godt utbygd hjemmetjeneste også. Det handler jo om å se på hvordan man skal allokere ressurser. Så det er jo en helhet der som man ikke må glemme. Hvis man skal isolere hjemmetjenesten og være seg på sykehjemmene, så tenker jeg at da mister man jo noe på veien, men der regner man, der forbeholder man retten til å se alt under ett, når man ser på den totale driften. Ja, så spør du meg, så tar jeg også det som en selvfølgelighet, at hjemmetjenesten, den kommer til å bli enda mer viktig i fremtiden enn i sykehjemmene, egentlig, når vi begynner å bli mange, egentlig, som blir gamle. Og da er det jo kanskje neste spørsmål, egentlig, å tilrettelegge alle de der som folk bor, for at de kan bo enda lenger hjemme, i stedet for å bygge omsorgsbolig og bygge mer sykehjem og alt mulig. Men da har jeg tenkt langt frem i tiden, og jeg selv havner kanskje i den situasjonen.
Men Jan Fredrik først, og så Anne-Kaja. Ja, altså, jeg tenker også at hjemmetjenesten er en del av det hele, og når jeg tok det punktet der med at man skal ha det arbeidsmøte hvor administrasjonen legger fram et forslag for organisering og videreføringsplan, så tenker jeg at i det forslaget ligger hva som administrasjonen ser først skal inkluderes. Jeg tenker også at vi må se sammenhengen i det, for jeg husker at vi jobber ganske mye med i Tranøy kommune. Ja, skal vi se. Anne-Kaja, vær så god. Ja, kule to i forslaget fra Jan Fredrik er jo rett og slett utarbeidet forslag til hybriddrift. Jeg ser for meg at han mener jo da hjemmetjensten når han snakker om de to øverste trinn i omsorgstrappa. Så det her er jo ivaretatt i de seks arbeidsgruppene. Ja da, nei, men vi er vel enige om at vi skal ha det med oss, og vi greier ikke å skrive oss ut av alle små detaljer i det her. Så. Men er det noen flere da som ber om ord i denne saken, eller skal vi avrunde og ta velfortjent jul for den som har muligheter for det? Skal vi se. Og Vivi har ønsket om ordet, ja. Vær så god, Vivi. Ja, takk, leder. Det blir vel en god del teamsmøter, regner med, fremover, siden vi skal ha dem så tett. At jeg holdt på å si etter hvert, forhåpentligvis at vi møtes i møte, holdt på å si fysisk, men at det blir teamsmøte også fremover. Ja da, vi får rigge oss på best mulig måte så vi får flest mulig med oss uansett hva slags ståste vi har. Og vi vet nå hvorfor vi må ha teamsmøte. Og også sånn her, når vi har møtet på en par timer, så synes vi har fått diskutert utrolig mye. Fornuftig egentlig, og lagt oss en plan egentlig uten da. Skulle vi ha møttes fysisk, så har det vært mye, mye vanskeligere. Så er det verre at vi har både Teams og at vi har muligheten så, å møtes fysisk, men da kreves det mer planlegging. Så det der, det tar vi nå som det kommer, så vi får se hvordan det ser vi selv. Selv da, de her møtene her, innledningsvis. Nei, hvis ikke noen flere da, så... Så får jeg ønske dere god jul, og takk for innsatsen og alt sammen, og fra mitt ståsted, så stopper vi der. Jeg ser han Jostein, han har skulle ønske å si noe, han var med Kaja da, men vær så god, Jostein. Nei, bare sånn rent for mest, det er velkommen et forslag her, så denne menn må ha i avstemning. Ja. Ja, ja, nei, vi kan godt stemme over det, hvis du... Du skulle jo si god jul. Ja, jeg vet det, men det er greit. Ja. Hvis det er noen som... Rent formelt, så... Men da tar nå alle hånda, så kan vi stemme over det forslaget. Men Martin, ble det fastsatt møtedato? Ja, det er den 13. Ja, vel. Ja, da gjør jeg det på følgende måte. Den som ikke går for forslaget som er fremme av Jan Fredrik Jensen, de viser det med å rekke opp hånda i Teams. Det var et enstemmig vedtak. Ja, men da er vi velkommen så langt at vi kan ønske hverandre god jul. Å nei, Anne-Kaja, vær så god. Jeg oppfatter jo at det var det du gjorde, men det møtet spilles inn, og jeg har fått forespørsel om hvordan man kan få innsyn i det ettertid. Hvor legges det ut den hilsen av litt sliten sykepleier? Ja, du skulle være hjemme i senga, du. Det er så vidt vi hører. Det går ikke. Nei da, men det kan kanskje Hogne svare på, eller noe gjerne, hvor det legges ut det her. Jeg skal snakke med Asbjørn, så det blir nok helt sikkert lagt ut på hjemmesiden, om det blir lagt som en vedlegg, at dere får det på mail også, men jeg skal høre med Asbjørn. Intensjonen er jo at det skal legges ut på hjemmesiden, slik at det er offentlig for alle, for det er det som er meningen. Ja. Så han har nok en plan for det. Det er han som har sett på automatisk opptak og ordnet alt, så han har nok en plan for hvordan han skal gjøre det, men i den grad det ikke er noen begrensning, så legger vi det ut på hjemmesiden, at det er link til møtet. Ja, da er alle spørsmål reist og alt avstemmer jeg har gjort. Det ser ut som, men da kan vi ønske god jul for atter en gang. Og takk for møtet i dag. God jul. Takk for meg. Ja, ha det bra. God jul. God jul. God jul. Ha det.